Nå kan du. Takk for invitasjonen, og hyggelig å se så mange som vil komme og høre om John Henry Newman fra 13. oktober, Sankt John Henry. Og jeg tenker at jeg vil starte litt personlig, fordi jeg har lange, faktisk, erindringer om salmen som vi nettopp sang, «Light, mildly ros», eller «Light, kindly light». Lange erindringer som jeg tror går helt tilbake til de første begravelser jeg var med på. Fordi det var en salme som på 50-tallet ble mye brukt i begravelser, og jeg tenkte for meg selv at den måtte vel være skrevet av en mann som sto på gravens rand. Men der tok jeg jo feil. Men det var en tekst som, jeg mener til å begynne, forstod meg ikke så mye av teksten. Men jeg tenkte at jeg følte at melodien ville meg så inderlig vel. Og tekst og melodi henger veldig nøye sammen. Og så var det en tidlig oppdagelse av poesiens hemmelighet, å si mye med få ord. Når jeg snakker om John Henry Newman, og når han har vært liksom i mitt sinn i mange, mange år, for all del, jeg er ingen Newman-forsker. Jeg har skrevet en artikkel om Newman en gang i 1990, til Newman-jubileet. Men når han har levd i sinnet mitt gjennom et langt liv og tatt han frem med jevne mellomrom og mere i de siste årene, så skyldes det grunn to mennesker, to mentorer som det heter, som jeg har lyst til å nevne i denne sammenheng før jeg starter for alvor. Og det ene er min lektor på Tromsø gymnas i engelsk, Marit Flagestad, som endte sine dager som søster Maria Nada i Karmelitteklosteret 2020 i Tromsø. Hun var den første katolikk jeg møtte, og hun var jo et utrolig levende og spennende menneske. Hun skrev en magistergradsavhandling om John Henry Newman. Da hun hadde, straks etter at hun hadde konvertert, hun måtte forandre studiested, fra menighetsfakultetet til idehistorie og engelsk på universitetet, og skrev en avhandling om Newman under veiledning av Vinsnes og Målvann. Så hun var en Newman-forsker. Og min andre mentor i denne sammenhengen, som jeg har lyst til å nevne, i takknemlighet, det er Alf Herlin, som var professor i kirkehistorie i Uppsala, og som hadde Newman som mentor. Det ser man når man leser hans erindringsbok, Minnen fra vegen. Og går man til registret bak der, så ser man at den personen som er hyppigst omtalt i boka, er nettopp John Henry Newman. Det har betydd veldig mye for Alf, både som kristenmenneske, som konvertitt, som han også var, i likhet med Newman, men også som forsker. Så lærte han gjorde fruktbar i sin egen forskning veldig mange impulser som vi finner hos Newman. Og det er ikke så lett, fordi var det noe Newman ikke var, så var det en systematiker. Han skrev aldri systematisk teologi. Han var lite begeistret for skolastikk. Det bød han imot. Han skrev essays, og ellers en hel bredde av litterære sjangre som vi skal komme tilbake til etter hvert. Men før vi kommer til Newman selv, så hadde jeg tenkt å starte et helt annet sted. For 77 år siden, i går faktisk, 18. februar, 1943, ble søsknene Sofie og Hans Scholl, som var studenter ved Universitetet i München, de ble arrestert av Gestapo.
Og 4 dager senere, etter en proforma rettssak, ble begge henrettet ved kvelning. Forbrytelsen bestod i at de sammen med en gruppe venner hadde spredt løpesedler med kritikk av naziregimet ved universitetet i München. 6 traktater hadde de fått trykket og spredt, med i alt et opplag på 15 000. Det var en moralsk plikt, mente de, å stå opp mot Hitler og mot hans gudløse krigsmaskin. Og som en av de første grupper i Tyskland tok de også avstand fra den behandling som jødene var blitt gjenstand for. Hvorfor startet en forelesning om John Henry Newman med å minnes denne gruppen som kalte seg Den hvite rosen? Flere av medlemmene hadde faktisk bakgrunn i Hitlerjugend, som de hadde meldt seg ut av, blant annet Sophie Scholl. Religiøst sett var Den hvite rosen en høyst sammensatt gruppe. Her fantes det ortodokse, her fantes det katolikker, og her fantes det buddhister. Men hva hadde de med Newman å gjøre? Jo, en av inspirasjonskildene til deres kamp for å følge sin samvittighet stammet fra inntrykk de hadde fått i en lesesirkel hvor de hadde vært samlet, og hvor de hadde lest Newmans tekster. Historien om Den hvite rosens virksomhet er et eksempel på hvordan John Henry Newman var en kristen tenker som med rette kan sies å være en forløper for den tid vi lever i. Ikke bare når det gjelder interne kirkelige saker, spørsmålene knyttet til Newman og Vatikankonsilet, akter jeg ikke å ta opp i denne sammenhengen, men Sofie og Hans Scholl og de andre modige ungdommene som våget sitt liv for å kunne følge sin samvittighet, deres som ikke bare vågde sitt liv, men som også gav sitt liv for sin samvittighets skyld, deres vitnesbyrd hører med når temaet er Newman. Men et veldig trykk fra omverdenen valgte de noe som var forbudt i det tredje riket, nemlig å følge sin samvittighet. En av de som styrte i Hitlers tredje rike, Hermann Göring, hadde sagt klart fra hva som skulle gjelde. Jeg har ingen samvittighet. Min samvittighet er Adolf Hitler. Men Newman hadde lært studentene noe annet. Vi kjenner og vet, skrev en av dem, hvem som har skapt oss. Vi står til rette for våre moralske valg overfor ham. Samvittigheten er det som gjør oss i stand til å skjelne mellom godt og ondt. På sine hemmelige sammenkomster leste denne gruppen Newmans tekster. Og den som hadde gjort det mulig for dem å stifte kjennskap med denne engelske konvertitten og kardinalen, het Theodor Hacker. Han var filosof og oversetter, og en kulturtradent som forsøkte å formidle annerledes verdier inn i det totalitære Tyskland, med fare for sitt eget liv. Rundt 1920 hadde Hacker oversatt Newmans siste bok, det som heter A Grammar of Assent. På norsk vil vi kanskje si om tilslutningen, et grunnliss. Denne Grammar of Assent hadde Hacker oversatt til tysk, og resultatet av det arbeidet var at han konverterte til den katolske kirke. Den boken handler blant annet om hvor avgjørende viktig det er at mennesker lærer å mobilisere alle sine sjelskrefter, stilt overfor de store spørsmålene i livet. Å ta opp de store trosspørsmål betyr å være villig til å gå motstrøms i forhold til kulturen. Å komme til tro, å finne sin Gud, og bøye seg inn under ham, det som vår egenvilje er aller minst innstilt på, det er, skriver Newman, det er en stor bedrift, a great act.
Og alle store bedrifter tar tid, og et slikt valg innebærer ikke minst og det å lytte til sin samvittighet. Samvittigheten skal vi vende tilbake til mot slutten av foredraget. La meg bare i denne sammenheng nevne at så langt jeg har funnet ut, så er det eneste sted i den katolske katekismen der numen siteres. Og det er i kapitlet om samvittigheten. Der står det henvist til et kort utsagn fra en av numens senere skrifter. Et skrift han skrev for øvrig midt i de store stridighetene rundt dogme om pavens ufeilbarhet. Så skriver Newman et brev til The Duke of Norfolk. Det er der hvor han også har denne ofte siterte utsagnet. Om det så skulle være nødvendig å snakke om religiøse spørsmål under middagen, så sier han, så vil jeg nok gjerne skåle for paven, men først for samvittigheten, deretter for paven. Men det er ikke det som er sitert i den katolske katekismen, det er derimot dette. Samvittigheten er en lov i vårt sinn, men som overgår vårt sinn, og som befaler oss, viser hen til ansvar og plikt, frykt og håp. Den bringer bud fra ham, som både i naturens og nådens verden taler til oss gjennom et slør, underviser og styrer oss. Samvittigheten er den fremste av alle Kristi stedfortredere. Sitat slutt. Men la oss forlate dette temaet, og la oss forlate Hecker og Tyskland og martyrene fra Den hvite rose, for å gi et lite riss av John Henry Newman, hans liv og forfatterskap. Og vi er så heldige at vi har ganske god tilgang til det, også på norsk. Jeg vil bare henlede oppmerksomheten på en artikkel i det siste nummeret av St. Olav, av søster Elisabeth Nilsen, og en artikkel i den siste nummeret av årboken Seil av pater Eirik Holt. Og på norsk finnes det også denne lille boken her, av de med litt kronglete forfatternavnene Melio Trevor og Leonin Caldecott, John Henry Newman, De tvilendes apostel. En nydelig liten bok for alles, hvor man også finner noen korte tekster av Newman, hvor den også er krydret med ganske mange gode anekdoter fra hans liv. I forbindelse med helgenkåringen i høst, så kom det for øvrig ut en liten biografi i en serie som heter Very Short Biographies, og den er skrevet av nestoren i blant britiske kirkehistorikere, Eamon Duffy. Det er også en veldig, veldig bra bok. Veldig informativ og spennende skrevet. Ikke så mye anekdoter, men en veldig fin innsats for å forsøke å forstå Newman og hans mangfoldige liv. Og så vil jeg også vise henvendt oppmerksomheten på en bok som har betydd mye for meg de siste årene etter at jeg kom over den. Det er skrevet av den britiske forfatteren A.N. Wilson. Den heter rett og slett John Henry Newman, Prayers, Poems and Meditations. Og det er seks måneder med tekster av Newman. En tekst og en sides tekst for hver dag i måneden. Gjennom seks måneder får man følge på en måte ulike aspekter ved Newmans tenkning. Og det finnes også, det oppdaget jeg nok så nylig, så finnes det også en bok på svensk som heter
som en lignende bok av den til Wilson, som heter Hjerte taler til hjärta av Åsa André. Den er utgitt i 2013 på forlaget Catholica. Så der finnes altså en litt fylligere antologisamling med tekster. Det som sagt karakteristisk for, ja også, la meg ikke glemme det, for dere som har internett og kan søke opp internett, så finnes jo en Newman Reader, som et nettsted hvor omtrent alt av Newmans tekster er lagt ut. Det eneste som ikke finnes der, er brevene og dagboksnotatene. Det fyller i dag 31 bind. Han var en voldsom brevskriver. Det var typisk for den tiden, for 1800-tallet. Men det finnes alle 8 bind med hans prekener fra den anglikanske tiden, som han fikk utgitt også etter at han var blitt katolikk. Det 5 bind katolske prekener, og det alle skriftene i hele bredden av genre. Dikt, meditasjoner. Han skrev 2 romaner. Loss and Gain, som The History of a Convert, fra 1848, som den første konversjonsroman som ser dagens lys. Og så skrev han en roman, også en konversjonsroman til. Og det en betagende liten bok som heter Callista. Og det er A Tale of the Third Century. Og det handler om en pike som blir kristen i det 3. århundret under den desiske forfølgelse av kirken. Så skrev han stort antall dikt og hymner. Lead Can You Light, det var en av disse. Og så skrev han et stort dikt, som en slags engelsk moderne svar på drømmekveet. Det heter A Dream of Gerontius, gamlingens drøm. Og det er, den er blant annet tonesatt av Edvard Elgar, og det gir intern informasjon, blant annet om skjærsilden. Så det kan man, fordi denne gamlingen kommer jo da dit. Så den kan dere lese. Og dere kan også lytte til dens fantastiske tonesetting av komponisten Edvard Elgar, som har skrevet musikk til Dream of Gerontius. Den oppføres stadig på de britiske øyene. Et biografisk riss av Newman er i grunn veldig enkelt, for hans liv er eksakt delt i to. Født i 1801, med en familie som opprinnelig bodde i London, som senere flyttet på grunn av farens leting etter jobb. Han hadde 2 søsken, søsteren Jemina og bror Charles. Jemina fant seg aldri i, tilgav han aldri for hans konversjon. Charles Newman ble en av tidens mest kjente ateister. Så han allerede sin familiebakgrunn, så opplevde Newman noe av det som kom til å prege hans liv, nemlig smerten i å stå på en måte midt i brytning mellom brytninger mellom de nærmeste. Det er også veldig typisk karakteristisk for den siste prekenen han holder før han forlater Oxford og konverterer. Den er berømt, den heter The Parting of Friends. Venner som går fra hverandre. Han konverterte i 1845, så der er vi altså akkurat midt i hans livsløp, og han døde i 1890, den 11. august, så han ble altså da en meget gammel mann, og kom til å prege engelsk litterær offentlighet veldig, veldig mange år. Han hadde bak seg et betydelig protestantisk forfatterskap. Og jeg skal ikke nevne så mye. Han starter på mange måter sitt studium med å lese seg opp på kirkefedrene. Det starter han faktisk med
allerede som 16-åring han får i gave en samling, en antologi, en samling av tekster fra kirkefedrene. Men han leser dem ikke, kom aldri noen gang til å lese for å på en måte bli lært. Han søkte til dem fordi de engasjerte ham. Og Eamon Duffy i sin bok om Newman, biografi, så summerer han veldig, veldig presist opp noe av de viktige særpregene ved Newman. Han sier Newmans fremste originalitet som tenker, den hadde sitt utspring i at han var så engasjert i en fjern fortid. Det er hans originalitet. Det var hans interesse for det han kalte den primitive kirke. Den opprinnelige kirke. Det er hans særegenhet. Og denne interessen var aldri akademisk. Han holdt opp oldkirken som et speil og som et mønster for kirken i sin samtid. Ikke for at kirken skulle i hans samtid skulle vende tilbake til en lære, men den skulle vende tilbake til et liv i vid forstand. Dette speilet holder han opp, og derfor er det veldig karakteristisk at den første boken han skriver, det er en bok om det fjerde århundret. Fordi den engelske kirke, så var det på en måte en oppfatning om at på den tiden var kirken en. Og så hadde utviklingen begynt å komme, så hadde Rom gått sin vei, og den anglikanske kirkes stolthet, nemlig at den søkte middelveien, det var nettopp den veien som fantes der nede i det fjerde århundret. Og Newman skrev en veldig viktig bok for hans egen utvikling, en viktig bok om det fjerde århundret og arianerne, striden rundt Arius. Men det Newman oppdaget, det var at man kan ikke lage stillbilder av historien. For den stopper ikke. Den fortsetter. Det som ble sagt, det som ble tenkt, det som ble formulert på 300-tallet, det måtte suppleres etter hvert som tiden gikk. Og hvem var det? Hvem var det som på en måte skulle ta på seg denne oppgaven? Hvem var det som skulle styre mellom de mange partiene? For det er det han lærer når han dukker ned i det fjerde århundret og i oldkirken, så lærer han å se akkurat det samme som han så når han så omkring seg i sin egen anglikanske samtid, nemlig partivesenet. Og det er veldig interessant, denne helten hans i konvensjonsromanen Lossengain. Noe av det første Newman skriver om sin helt, Charles Redding, det er «He was no party man». Han ville ikke tilhøre noe parti. Og løsningen på det hele blir jo, i den romanen, blir rett og slett at han konverterer. Fordi etter hvert så blir Newman klar over, den anglikanske kirke kan si så mye den vil, at den er en kirke i midten, den er et parti. Så har han en sånn dramatisk, han har en virkelig sånn dramatisk beskrivelse av noe som skjer med han. Det er et godt stykke opp på nærmest 40-tallet. Så sier han hadde hørt en forelesning, og han har hørt et sitat fra en av kirkeferdene, jeg tror det var Augustin, som sa noe slikt: «Securus judicat orbis terrarum». Den som er sikker, kan dømme hele verden. Hvem er det? Hvem er det som kan det? Det, sier Newman, det var som et meneteker på veggen. Da skjønte jeg hvilken vei jeg måtte gå for å finne fred. Og så skriver han seg ut av denne
kan si, sin leting, altså dette, han holder speilet opp for den, sin samtidskirke, og blir med i en stor gruppe. De kalte seg for The Tractarians. De skrev traktater, til dels store bøker, 90 i alt. Og de forsøkte å holde opp et speil for den samtidens kirke, men samtidens kirke ville ikke se det speilet. Den snudde ryggen til det speilet. Og problemet med speilet var også at det var så vanskelig å få dette speilet til å stå stille, fordi det beskrev en kirke som var en del av en historisk prosess. Og da er det Newman å formulere den siste boken han skrev som anglikaner. Da hadde han skjønt hvor han var kommet i, hvor hans historiske studie hadde brakt ham. To be deep in history is to cease to be a Protestant. Å være dypt i historien er å slutte å være protestant. Det var liksom fasiten hans. Og han skriver ut det som han kalte for en teori om hvordan det kristne dogme hadde utviklet seg, og Roms rolle i den sammenheng. Jeg skal ikke belemre dere mye med den. Vi skal straks vende tilbake til noe mer konkret, men la meg si det sånn om denne store teksten som heter Development of the Christian Doctrine. Newman sa selv om den at den var høyst uferdig. Han rakk ikke å bli ferdig. Jeg har bare pekt på et landskap, og så får andre fortsette den jobben, sa han. Men traktaten, som altså en beskrivelse på en måte av hvordan kirkens utvikling, historie, den starter med en preken som han holder våren 2. februar 1843, på kynnelsesmessedagen, prekte han i Oxford. Og da prekte han over en av ordene i teksten, Maria gjemte alle disse ord og grunnet på dem i sitt hjerte, sier Newman. Det er kirkens historie. Kirken begynner med at man har hørt noen ord, talt av noen fiskere i full fart, nedtegnet i all hast. Og kirken bruker hele sitt liv, sin historie i denne verden, på grunne på disse ordene. Kirkens historie, sier han, den er som en elv. Den er som en elv. Den kommer et sted fra. Men i løpet av historien så viser den hvor langt denne livskraften når, og hva den har fått til. Forandring. Det var et stikkord for Newman. Det er et stikkord i hans tenkning rundt kirkens historie, og det er også et viktig stikkord i hans, det han har å si om, kan man si, om kristenlivet og om det enkelte mennesket. Og da er det naturlig å vende tilbake til den teksten som er kjent på norsk. Den teksten som vel alle kjenner egentlig av Newman på norsk. Leid milde jords, lead kindly light. Som jeg da etter hvert oppdaget ikke var forfattet sent i livet på gravens rand, men den var faktisk forfattet på gravens rand. Fordi den 32 år gamle Newman hadde på det tidspunktet reist fra Oxford, hvor han var, for å bruke et moderne uttrykk, han var utbrent. Han hadde reist sammen med en god venn som het Pusey, på en sånn lang dannelsesreise til Italia. Og han ble syk på Sicilia, fikk tyfus. Og ble etterlatt av sitt reisefølge. De skulle hjem. Han ble etterlatt der sammen med en tjener. Og var langt inn i døden, men kom seg opp igjen. Og da, tenk, det som da skjer med han, det tror jeg er bakgrunnen for den teksten. Det som han er fylt av, er en stor ting, og viktig ting. Han er blitt spart.
han har kommet tilbake. Og da stiller han seg, dette spørsmålet. Hva er det jeg skal gjøre? Hva er det jeg er esle til når jeg er kommet tilbake på denne måten? Han var på Sicilia. Han var langt fra sin heim. Han sto på et båtdekk, sies det, for det er skrevet at sea. Han sto på et båtdekk i Napoli, ved Napoli havn, tett tåke, og han skulle hjem. Men til hva? Det visste han ikke. Temaet, han er blitt spart. Temaet er omvendelse. Det er å vende fra døden til livet. Dette hadde Newman kjent fra han var 15 år. Da hadde han erfart en evangelisk omvendelse. Som en omvendelse som han senere, da han var blitt katolikk, omtaler som en av de klareste og visseste erfaringer han noen gang har hatt. Jeg er mer sikker på det, sa han, at Gud grep inn i mitt liv, enn at jeg er hender og føtter. Senere, han lærte fort at omvendelse, konversjon, som det heter på engelsk, conversion, han lærte veldig fort at det er livslangt. Og hva mer er, han lærte etter hvert at en konversjon er ingen enkel trinnvis prosess med en tydelig logikk. Slik som noen evangeliske tradisjoner gjerne tenkte seg dette. Konversjon er en komplisert prosess. Den omfatter hjerte, tanke og vilje. Hele registret av menneskets sjelskrefter. I et komplisert samspill som ikke lar seg fremskynde, som ikke kan pushes på, og som forblir et mysterium. Ikke bare for utenforstående, men for konvertitten selv. Som Newman selv skriver langt senere i livet. Jeg mislikte på det sterkeste slik logikk som kan skrives ned på et stykke papir. For min del var det ikke logiske slutninger som drev meg fremover. Man kunne like gjerne påstå at det kvikser i barometret som forandrer været. Men det er jo ikke det. Det er mennesket, slik det konkret er, som overveier. Årene går, og jeg finner at tankene mine er et helt annet sted. Hvordan kom de dit? Det er hele mennesket som beveger seg. Papirlogikken er bare en ytre registrering av det hele. All logikk i hele verden hun ikke fått meg til å bevege meg raskere i retning Rom enn jeg gjorde. Noen vil kanskje si at jeg er kommet til reisens slutt når jeg får øye på landsbykirken der fremme. Som om det var det samme som å si at de mange milene min sjel måtte gå før den kom til Rom, kunne bli visket bort. Betydelige handlinger tar tid. Temaet er altså forandring. Det som skulle oppta ham hele livet, grunnover historiens skiftninger, grunnover sine egne forandringer. To live is to change. And if you have lived long, you have changed often. Og forandringene, de er konkrete. De er det motsatte av tankespinnet. For tankespinnet får oss aldri opp av godstol, sier Newman. Og det er det det handler om. Nettopp om det handler om å handle. Newmans dikt, som vi har lest, antyder at det er en bibelsk sammenheng for dette. Dette han har erfart, og det han så å si tolker sitt liv ved hjelp av, det er fortellinger fra Bibelen. Og prekenene hans er kjennetegnet av den frodige bibelbruken. Han kaller nemlig diktet, som vi nettopp har så med Lee Carvey Light, han kaller nemlig diktet, som dere ser, skystøtten. The Pillar of Cloud. Noe som kaller frem i erindringen fortellingene om Israels vandringer i ørkenen. Om dagen
ledet han i min sky hele natten i en lysende ild. Der har vi the kindly light. Det milde lyset. Ikke det skarpe, men det milde lyset. Det i denne beretningen at mye av Newmans omvendelsesteologi og omvendelsesforkynnelse er forankret. Det handler altså om forandring, ikke brå omveltninger, ikke som sprang, men som prosess. Det handler om den, og det handler om den usynlige hånden. Om det lange perspektivet, som likevel kan rommes i en kort bønn, som denne hymnen er bygget rundt. Lead thou me on. Led du meg fram. Det er en bønn som rommer et helt liv. Og som, om vi våger å be den, innebærer det som er omvendelsens umistelige kjennetegn og omkostning, den betingelsesløse overgivelse. The unconditional surrender, som Newman selv kaller det. Israels lange vandring og alle historiene knyttet til den, sammen med Hebreerbrevets 11. kapittel, det utgjør egentlig den, kan vi si, den teologiske bunnlinjen i Newmans tenkning rundt omvendelsen. Og så har vi spenningen mellom lyset og mørket, og mellom det distant scene, det fjerne synet der borte, og the one step. Det ene skritt som er nok. Som er nok for meg. Vi skal ikke heller glemme at Newman også befant seg i en litterær tradisjon hvor man finner åndelige kristelige klassikere som Pilgrims vandring av Bunyan, hvor det handler om å gå i myr og hei og fjell. Slik at det er flere ting som klinger sammen i dette diktet. Det finnes selvfølgelig noen upoetiske ånder som har stilt spørsmål i denne teksten og synes at og sett på denne omvendelsen på bakgrunn av Newman, den unge Newmans nærmest uklanderlige liv, nærmest asketiske livsførsel. Men da har man kanskje latt seg forlede, om man får lov å si det slik, har latt seg forlede litt av Hognestads ellers utmerkete gjendiktning, men å leve av vilt, det er ingen god gjendiktning av The Garish Day. For The Garish Day, det er det å være, på en måte, kunne si, være til stas, bli sett opp til, holdt på å si, sitte ved high table, ved Keble College i Oxford, som han gjorde. Det er a garish day. Gå med de akademiske insignia på seg i prosesjoner. Det er the garish day. Og da blir det en annen linje, som blir en nøkkelinje i dette diktet. Pride ruled my will. Det var saken. Hovmode. Jeg var stolt og stri. Og de av oss som har vært og jobbet i akademiske sammenhenger, vi nikker og vi skjønner hva som menes med det. De akademiske fristelser. Newman ble født midt i, og vokser opp midt i, det som i engelsk sammenheng kalles for romantikk. Og vi må ha noen få ord også om det. Det betyr at et sentralt ord i Newmans vokabular er et ord som er veldig lite i bruk i dag, men det finnes i den norske ordbøken også. Det er ordet imaginasjon. Vanligvis bruker vi det fantasi, men det er et sånt... Fantasi er et fryktelig dårlig ord egentlig, for den, for å si, fantasien er ganske vill, men imaginasjonen er ikke det. Og det var et ord som Newman delte med mange av sine samtidige. Vi befinner oss midt i romantikken. Den engelske romantikken begynte, så å si, i det året Newman ble født,
med noen viktige diktsamlinger. Og i England så kom jo romantikken til å falle i grunn i to faser, snakker man om. Den første fasen i den engelske romantikken, det var en fase som var overveiende positivt stemt overfor religion i alminnelighet og kristendom i sin særdeleshet. Og flere av de aktørene innenfor den romantiske diktningen konverterte jo også til katolisisme. Den andre fasen var langt mer negativ. Den munnet, kan vi si, da møter vi religionskritikk og kristendomskritikk. Nå skal menneskets sjelsliv klare seg selv. Og for å si det med og denne andre fasen av romantikken, for å si det med Trondberg Eriksen, så munner den jo da ut med den største romantiker av alle, Sigmund Freud. Den siste romantiker som lodde dybden i menneskesynet og fant ingenting. Men for Newman og hans samtidige så var imaginasjon et viktig ord som sto nettopp for gjenoppdagelsen av menneskets sjelskrefter. Så å si å hente menneskets sjelskrefter ut av fangehullet som fornuften hadde plassert den i årtiene som var gått. Romantikken gav lyrikken og romanen et oppsving. I fokus sto stemning og indre liv. Og stemning betyr her egentlig stemmer. De stemmene som åpenbarte seg i naturen, som var full av hviskninger og rop. Fugler var profeter. Fortidens vise kjente hemmeligheter som fremskrittet hadde kastet vrak på. Fascinasjon for menneskets veivalg, og særlig de valg som gikk på tvers av de konvensjonelle, og som ga seg uttrykk i oppbrudd. Dette var romantikken innstilt på. Og Newman forteller selv hvordan han og hans samtidige med stor begeistring leste Ivanhoe av Walter Scott, og gjenoppdaget middelalderen. Da så vi hva som var gått tapt i den tid som lå bak oss. Romantikerne tok et oppgjør med det som var den rådende oppfatning om hvordan menneskelig erkjennelse ble til. Menneskelig erkjennelse, mente man, de lærde i samtiden, gikk ut på at mennesket var født med en ubeskrevet tavle, en tabula rasa. Og på denne tavlen kunne det bare skrives med harde fakta, som så fornuften kunne bearbeide. Omgivelsene preget din sanseinntrykk, som så ble bearbeidet av intellektet. Men for romantikerne så var ikke Gud lenger en matematiker. Gud var poet. Og hans tale, den nådde til alle, også de enkle. Også det vanlige folk. Og alt snakk om harde fakta mente det var en radikal redusering av mennesket og en passivisering av menneskesinnet. Derfor ville romantikerne skape en lydhørhet for naturen og historien. Det er ikke egentlig snakk om ren inderlighet. Det er en misforståelse av romantikken. Det er snakk om mer en lydhørhet. Enten man da sitter ved en bekk, eller man sitter ved en klosterruin, så taler det til en. Og det er de stemmene man må lytte til. Og fortiden taler også. Var Newman romantiker? Samtidig som man må si at det som var bunnlinjen i hans utvikling, det hadde han ikke fått ved å lese Coleridge og Wordsworth. Det hadde han fått ved å lese Augustin og Ambrosius, og ikke minst også de østlige kirkefedre. De hadde på en måte lært han det som på mange måter han fant en gjennom. Hos Newman kommer denne vendingen først og fremst til uttrykk
i det han skriver om samvittigheten. Og vi skal, jeg skal til slutt nå vende tilbake til det temaet. En sann kristen, skriver han et sted i en preken. En sann kristen lar seg nesten definere som en som har en rådende kjensle av et guddommelig nærvær i sitt indre. Det er en følge av at mennesket er skapt av Gud. Så enkelt er det for ham. Samvittigheten er denne bolig, sier han. Samvittigheten, kommer i en sånn fantastisk formulering, samvittigheten er et tempel for Gud. Den er en skriftestol. Den er et tribunal. Og den er en trone. Og Gud skal bo på alle disse steder. I en av prekenene tar han opp dette, i en av prekenene fra det som er kalt for parochial og plain sermons, altså prekenen som han holdt for vanlige menigheter. Der har han en preken som heter samvittighetens vitnesbyrd, som er bygget over en litt merkelig tekst hos Paulus fra 2. Korinterbrev. En ting kan vi være stolte av å si med god samvittighet. Vi har her i verden, ikke minst blant dere, opptrådt med den ærlige oppriktighet som er fra Gud, og ikke vært ledet av menneskelig visdommen av Guds nåde. Hvordan, spør Newman, hvordan kan apostelen rose seg at han har god samvittighet? Er det mulig å rose seg at man har en god samvittighet? Og Newman minner oss om det, som vi stadig, som han sier også, som vi også finner i Salmenes bok. Der finner vi det samme, sier han. Stadig vekk. Salmisten kan bekjenne sine synder. Han vet at han ikke er fullkommen. Men salmisten og Paulus har ikke dårlig samvittighet. Kristne skal ikke gå rundt med dårlig samvittighet. For det handler om, sier Newman i denne prekenen videre, det handler om, det er å legge sitt liv åpent for Gud. Det handler om det udelte hjertet. Som vet om sin svakhet, men som også holder fast på troen på hva Gud kan gjøre. Og her henter Newman eksempler fra Bibelens persongalleri. Det er den unge Samuel. Det er du som eksempel på det udelte hjertet. Hva er det udelte hjertet? Det er den unge Samuel. Herre, tal. Din tjener hører. Det er Jesaja. Her er jeg, send meg. Det er Paulus. Jeg ble ikke ulydig mot det himmelske syn. Eller det kan oppsummeres med ordene fra det gamle testamentet. Det handler om å ferdes helhjertet for Herrens ansikt. At det ikke er noen rom der Gud ikke får slippe til med sitt milde lys. Og Newman siterer salmisten som sier, prøv meg, Herre, gransk meg nøye, prøv hjerter og nyrer som er ild, for din miskunn har jeg hatt for øye, jeg har vandret i din sannhet. Uten forbehold. Unconditional surrender. Det heter altså ikke, her, Herre, får du imidlertid ikke slippe igjen. Eller, her bestemmer jeg selv. Eller, her retter jeg meg etter det andre mener. Men, lead thou me on. Leid du meg fra. Den samme saken, sier Newman, den samme saken vår Herre hadde i tankene når han anklaget sine samtidige religiøse ledere for hykleri. En hykler er ikke først og fremst en som prøver å narre sine medmennesker. En hykler er en som prøver å føre Gud bak lyset, holde noe skjult for ham, og som heller ikke vil spørre sitt eget hjerte. I sin preken den 19. september 2010, i anledning saligkåringen av Newman, sa pave Benedikt, kardinal Newmans motto, cor ad cor locutor, hjerte taler til hjerte, gir oss et glimt av hvordan han forsto det kristne livet som et kall til hellighet, noe som erfares som menneskehjertets dype lengsel etter å tre inn i en dyp
og inderlig forening med Guds hjerte. Han minner oss om hvordan trofasthet og utholdenhet i bønnen gradvis forvandler oss til Guds bilde. Newman har blitt hyllet som det 20. århundre store kirkefader, som ånden i Vatikan II, som den moderne, som tvilernes apostel, enda han understreket det han understreket var at tvilen ikke fortjente egentlig den opphøyde posisjonen den var i ferd med å få i hans egen levetid. Tvil, sa Newman, var også en slags form for tro. Kristendommen bød på utfordringer, det var klart. Livet i kirken bød på utfordringer, det fikk Newman erfare, ikke bare som anglikaner, men det ble like ille om ikke verre da han ble katolikk. Og det er en lang og begredelig historie, ikke uten islett av humor, som man kan lese om i Newmans liv. Han fikk merke det på kroppen, men som han sa selv, a thousand difficulties do not make one doubt. Tusen vanskeligheter blir ikke i sum en tvil. Og han går inn på, i et par sammenhenger, så går han inn på en måte denne hele måte, hvorfor han oppfatter dette med samvittigheten som en så vital og viktig, livsviktig anliggende i hans egen samtid. Gjennom hele den tiden jeg har levd, skriver han, er det blitt ført en innbitt krig. Ja, nærmest sagt har det vært en sammensvergelse mot samvittigheten. Mot samvittighetens rett, slik jeg har beskrevet den. Litteratur og vitenskap, alle former for vitenskap, har rottet seg sammen i mektige institusjoner med det for øye å bekjempe samvittigheten. Store byggverk er blitt reist som festningsverker mot denne åndelige, usynlige innflytelse. Og hvorfor har man reist disse festningsverkene? Jo, fordi, sier han, fordi denne åndelige, usynlige innflytelse er for vanskelig å utrede for vitenskapen. Den lodder alt for dypt for litteraturen. Ja, sågar lærestoler er blitt opprettet med universitetene for å motarbeide samvittigheten. For, sier han, den sekulære ideen om samvittigheten, den handler bare om rett til å tenke, tale, skrive, slik det passer seg for oss. Mens tanken om Gud er helt sjaltet ut. Paradoksalt nok har vi endt opp med at samvittighetsfrihet er blitt det samme som frihet fra samvittigheten. Rett til å gjøre som jeg selv, vil. For Newman, jeg har altså da så i dette forelaget valgt å gi noen eksempler på, hvis man kunne kalle den andre Newman, stemmen som dypt inntrengende ville kalle sin samtids enkeltmennesker, sin samtids troende, til å søke Gud med alle de omkostningene dette måtte medføre. Det er den Newman som innledet sin konversjonsroman Loss and Gain med å si om hovedpersonen: I cannot expect to get at the bottom of him. Jeg kan ikke forvente at jeg skal komme til bunns i ham. Og samtidig minner han om at hvert menneske er en eneboer. Når det kommer til stykket, er vi alle alene, står vi overfor Gud. Men samtidig, understreker han, samtidig som kirken er betrodd å formidle den nåde som fornyer, som forvandler det vi har så vanskelig for å gi etter for, samtidig som kirken til alle tider må holde fast at all sann omvendelse har sitt utspring i det indre, hvert enkelt menneske er kalt til hellighet,
Hvert enkelt menneske kalt I seg selv å være et udelt og fullkommen tempel for Gud. Samtidig vi også kalt til å være en del av et større fellesskap. Et lem på et legeme, en levende sten I en bygning, det synlige fellesskap på jord. Ett skritt om gangen skal vi vandre over myr og hei, men vi ikke alene I denne reisen. Vi skal vandre I ærefrykt, fordi det å være kristen et mysterium. Newman sier et sted, det to misoppfatninger om hva om Gud og frelsen vi finner I historien. Ifølge den ene ligger alt I vår hånd. Ifølge den andre ligger alt I Guds hånd. Felles for dem begge at de avmystifiserer det kristne livet. Kristenlivet et mysterium. Den veven av hva vi gjør, vår kamp, vår innsats, hva vi gjør og hva Gud gjør, den veven får vi aldri tak på. Den vil vi aldri fatte, den vil vi aldri forstå. Og vi kunne uttrykke Newmans tanker om kristenmenneskets mysterium med hva Paulus sier I Filipperbrevets andre kapittel. Et fascinerende bibelord. Arbeid på deres egen frelse. Med respekt og ærefrykt. I nynorsk oversettelse står det faktisk skjelvende av ærefrykt. Arbeid på deres egen frelse. Skjelvende av ærefrykt. Hvorfor? Fordi det Gud som virker I dere. Så de både vil og gjør det som etter Guds gode vilje. Det følelsesledet oppsummerer det som jeg har villet si om Newman. Det oppsummerer også det som Newman har betydd for meg. Og jeg våger å si at det sier noe viktig om Newmans blivende betydning også I dag.